gode følelsene og de glade forventningene. Nei, la oss hippe dommedagsforkynnelsen, vil kanskje noen si. Den har vi hørt mer enn nok av, i hvert fall vi som har levd en stund. Nei, det er ikke bare på fotballkampen noen fristes til å rope ut med dommen. Og nå har jeg sett på en spennende fotballkamp i dag. Det var jo et Østfoldlag som spilte og selv ble tapt, så var det en interessant kamp. Og det er klart det måtte være en dommer der. Det var ingen som protesterte på det. En fotballdommer, han kan dømme straffespark, og han kan utvise spillere og litt av hvert. Og det er helt som det skal være. I det sivile samfunnet har vi domstoler og dommere der også. Og det er ingen som protesterer på det, det må vi jo bare ha. Men når det gjelder det som står i Guds ord, om de avsnittene i Bibelen som handler om Guds dom, da er det litt annerledes. Da får man lyst til å hoppe over det, og noen gjør det. Men hvis vi gjør det, da hopper vi over en vesentlig og viktig side ved Guds ord. Der er det nemlig sagt klart og tydelig at vi står til ansvar for Gud for livet vårt. Og vi bekjenner samstemt i alle kristne kirkesamfunn at Jesus skal komme igjen for å dømme levende og døde. Og dessuten så glemmer vi, eller overser vi, at når Jesus minner oss om dette alvoret, og når han gjør det med sterke bilder og dramatiske lignelser, da gjør han det også, som alt annet han sier og gjør, av ren kjærlighet. Jeg vil prøve å illustrere dette ved et minne fra barndommen min. Like ved barndomshjemmet mitt rant ei elv. Ja, jeg sier rant, for nå er den regulert bort som så mange elver og bekker på Vestlandet. Min barndoms elv var ikke rare greiene sammenlignet med Glomma, som jeg har stiftet bekjennskap med senere i livet. Men for oss var den elv god nok. I det meste av året var den en yndet lekeplass for oss barn. Men om våren, når snøen smelter i fjellet, da ble elva vår livsfarlig. Da gikk den skummende og vill og faretruende. Og da fikk vi noen kraftige advarsler om å holde oss unna. Den snille mora mi ble skarp i ton og temmelig direkte i formaningene. Vi måtte bare ikke nærme oss elva. Det hendte at vi var ulydige, og det holdt på å få tragiske konsekvenser. En gang holdt broren min på å drukne der. Og det tenker jeg på med gru den dag i dag. Tenk om vi skulle ha mistet lillebroren vår. Fordi vi som var større ikke hørte på formaningen vi hadde fått, og enda til fristet det minste til å bli med på den farlige leken. Det gikk heldigvis bra, men det var ikke vår skyld. Og i morgen skal jeg treffe denne broren min. Hvorfor ble mor og far så alvorlige og så skarpe i tonen når de formante oss til å holde oss unna vannmassene? Var det fordi de ville ta fra oss gleden ved å være der? Unte de oss ikke litt frihet og moro? Jo, det gjorde de sannelig. Men de visste at elva var livsfarlig for oss. De ville ikke miste oss. De ville at vi skulle leve og vokse opp. Det ville være en forskrekkelig, trist og forferdelig tap, både for dem og oss, om det gikk galt, fordi vi ikke hørte på dem. Derfor var formaningene deres tydelige, men det ble gitt i kjærlighet og til vårt beste. Disse minnene hjelper meg til å forstå hvorfor Jesus noen ganger er så alvorlig. Ja, så skarp i advarslene sine, og så tøff i bildebruken sin. Han ville oss ikke noe vondt. Han ville oss bare det beste. Det kan vi merke allerede av innledningen til den lignelsen vi har hørt. Der sier han, da kan himmelriket sammenlignes med, og så videre. Himmelriket, eller Guds rike, det er benevnelsen på det fineste og det beste og mest meningsfulle som finnes. Jesus kom for å ta oss inn i dette riket. Han vet hvor viktig det er for oss å få del i det, og hvor katastrofalt det ville være om vi skulle gå glipp av det. Ja, det ville være forskrekkelig trist for han selv.
Da han starta sin virksomhet, var det nettopp himmelriket som stod i sentrum for forkynnelsen hans. I begynnelsen av Matteus evangeliet er budskapet han sammenfattet i en eneste setning. Vend om, for himmelriket er kommet nær. Og senere så innledet han mange av de viktige lignelsene sine med ordene himmelriket kan lignes med, eller himmelriket er likt. I vår tekst er himmelriket sammenlignet med et bryllup. Og det var da som nå den festligste form for sammenkomst som fantes. Himmelriket, det er der hvor Gud får være sjefen, og hans gode vilje får råde. Når Jesus ropte ut budskapet sitt, vend om, for himmelriket er kommet nær, proklamerte han at nå var himmelen kommet til jorda. Himmelriket er nemlig der Jesus er. Ved å være nær ham og ta imot ham og det han har å gi oss, da er vi allerede i himmelriket. For han har sagt også, himmelriket er midt iblant dere. Da, ja, da kan vi med full rett snakke om himmelriket på jord. Enda er det usynlig. Men en dag, når Jesus kommer igjen, skal det bli synlig i all sin herlighet. Og det er den dagen han tenker på når han forteller om de 10 brudepikene. Det er ingen selvfølge å få være med i Guds rike. Tvert imot. Menneskeheten hadde stelt seg slik at vi er uten mulighet for å fordele dette vidunderlige. Vi står under Guds dom for livet vårt. Det gjelder menneskeheten som helhet, og det gjelder den enkelte av oss. Men så har den allmektige Gud, bokstavlig talt, satt himmel og jord i bevegelse. Det er det han har gjort. For å gi oss adgang til riket sitt. Han sendte Jesus til oss. Og lot ham lide og dø på korset for å rydde bort alt det i våre liv som skiller oss fra vår himmelske far og hindrer adgangen til himmelriket. Jeg er glad for at de noe yngre kristne har lært oss noen eldre å synge om det på en klar og evangelisk måte, slik vi gjorde. Jeg har en venn som har gitt sitt liv for at jeg skal få leve. Det finnes ikke et alternativ, det nytter ikke å streve, fordi jeg lever så milevidt ifra Guds vilje med livet mitt, fikk jeg dommen, slik lød den. Du skal dømmes til døden. Denne dommen er absolutt, og jeg kan ikke anke. Men når jeg innser at alt er slutt, har Gud en frelsende tanke. Til jorden sender han Jesus, som tar på seg både min skyld og dom. Og når han drepes uskyldig, blir min dødsdom ugyldig. Slik, og bare slik, kunne Jesus åpne veien for oss til festen og gleden i himmelriket. Alle de 10 brudepikene var inviterte til festen og gleden. De hadde enda til fått et ærefullt oppdrag. Det er stor stas å bli bedt om å være brudepike. Jeg har sett noen av dem ganske mange år komme trippende oppover kirkegulvet, spente og fine og forventningsfulle. Og er det noen her som har vært brudepike, eller Sven noen gang, da vet dere noe om denne forventningen og denne gleden. De har gjerne forberedt seg og øvd i ukevis før den store begivenheten og gjort det med glede. Det oppdraget de hadde fått, disse unge jentene som vi har hørt om i dag, det var nok litt annerledes enn det vi er vant med i våre bryllupsskikker. Men la oss huske på at det ikke fantes elektrisk belysning den gangen. Oppgaven deres var å lyse for brudgommen og gjøre ankomsten hans festlig og fin. Det står ikke noe om bruden her, men hun er det nok, hun også, uten at vi trenger å forklare så veldig mye om den tids bryllupsskikken. Poenget er at de måtte vente en stund, ja, ganske lenge. Og den som har opplevd å vente lenge i en sen kveldstime, vet at man kan bli trøtt, som vi hørte i stad. Det ble disse òg, og de sovnet alle ti. Men det er ikke det de ble bebreidet for. Det som var om å gjøre for dem, var at de var klare til å utføre oppdraget sitt når de fikk beskjed om det. Og da viste det seg hvem som hadde forberedt seg, og hvem som ikke hadde gjort det. Bare 5 av dem sto klare da brudgommen kom. De andre 5 gjorde skam både på seg selv og på brudgommen. De fikk ikke være med
inn til festen og gleden. I dag er det oss Jesus formaner til å være forberedt for å møte ham når han kommer. For det gjør han, enda han har ventet og drøyet til denne dag. Det betyr ikke at vi bokstavlig talt skal holde oss våkne i sene nattetime for å vente på ham. Og heller ikke at vi skal sitte med foldede hender og himmelvendt blikk resten av livet og bare vente. Nei, Gud vil at vi skal leve på normal vis. Vi skal gjøre vårt arbeid og tjene vårt brød. Vi skal være familiemennesker, vi skal hvile og sove, glede oss og sørge. Alt etter hvilken situasjon vi er i. Men å være forberedt på å møte Jesus, enten det nå skjer den dagen vi dør eller den dagen han kommer igjen, det betyr å ha sikret seg en olje. Og det igjen betyr at vi lar ham gjøre sin gjerning med oss, for det er bare han selv som kan gjøre oss i stand til å møte ham på rett vis. Han som døde på korset for å åpne opp døren til himmelriket for oss. Vi kan våke eller sove, arbeide eller hvile, være syke eller friske, glade eller nedstemte. Det er ikke det som teller. Det eneste som teller til sist, det er at vi er tilgitte syndere for Jesus skyld. At vi ikke stoler på oss selv eller noe i oss selv, men på ham, og at vi setter alle vår tro og lit til ham. Det finnes ikke noe i hele verden som er viktigere enn det. Derfor gjelder det å la Jesus og det han har å gi være det vi bygger vårt liv og vår tilværelse, vår tro og vårt håp på. Det er det vårt håp, det er det formaningen hans gjelder. Det er lettest, det enkleste og mest lettvint å svare med likegyldighet eller avvisning når Jesus formaner oss. Men det mest meningsfulle er uten sammenligning å ta ham på alvor. Høre på ham og la ham åpne døren for oss inn til festen og gleden i himmelriket. Den muligheten har vi. Men en dag vil det være for sent. Så la oss ikke vente med å la Jesus ordne den saken for oss. Den som er viktigere enn noe som helst annet. Jeg er så gammel at jeg har opplevd parafinlampene i ramme alvor. Da jeg var på besøk hos mine besteforeldre på en nok så ensom gård. Og jeg husker en bestefar som var veldig nøyaktig med at parafinlampene skulle ha nok olje. De stod i rompelten og passet på, helt ikke av en sånn kanne, tror jeg, som de hadde i Israel, men en svær sak som han tømte olje opp i lampene på. For lampene skulle ikke tørke inn. For det er nemlig faren med det. Det er godt at vi har fått tatt imot Jesus en gang. Og det er godt at det er mulighet for å gjøre det igjen, for den som ikke har gjort det. Men det er like viktig at vi fyller på. Det er like viktig at vi ikke bare lar dette være historisk hending en gang. Men Martin Luther, han snakket om den daglige omvendelsen. Vi skal stadig få komme tilbake for ny nåde, ny kraft, ny tilgivelse, nytt liv. Det er ikke en engangsforetredelse. Disse oljelampene, de må holdes ved like. Og det vil Jesus hjelpe oss med. La det da være en bønn for oss alle, det som synges i en salmestrofe. Dere som har hørt meg før, dere vet at jeg er veldig glad i gamle salmer. Men dette verset er slik, min Jesus er jeg en av dem. Vil du meg kalle din? Står jeg for deg som hine femme lys i lampen min? Og la meg ei til hvile gå, for derom jeg kan visshet få, før du kan få det svar av meg. Du vet jeg elsker deg. Og det er en sang som jeg synes det sømmer seg å synge stille og ettertenksomt. Men skal vi prøve? Er det noen som kan den? Ja, Terje kan den, og da prøver vi. Min Jesus er jeg en av dem, vil du meg kalle din? Står jeg for deg som himmelfem, med lys i lampen min? Og la meg ei til hvile gå, før derom jeg kan visshet få. Før jeg kan få det svar av meg, du vet jeg elsker deg.
oss holde hendene våre, så ber vi den sammen en gang til. Min Jesus er jeg en av dem, vil du meg kalle inn, står jeg.